Salmaner som vi synger i dag vil nummer 3, 73, 506 og 305 og 345. Lät mig att bia. Herre, innkom i etter høylige hus til å høyre, hva du tog god feir skapere min, du Herre Jesus frelsere min, du gå i høylige ante, okkare min, og i løyvi og deia, vilt vi med tala. Herre, åpna du no såleis vid du noen høylige anta, for Jesu Krist skuld hjärsta mot, at jeg året du noen kan lære å bære enker synder mine, og i løyvi og deia at trykva av Jesus, og kvønte og i høylam og løyve og levna i batna. Til høyre og bøn høyre god for Jesus Krist. Amen.
Lät okkun öll bia. Herre vår god himmelske Fader, vi takkar til at du i kærløyga tøynun ongan gløymer, men bei vikendje og motgendje tja okkun vi omsorgan tøyne og hjelp. Vi bia til, gjev okkun vi høyleie anda tøyna tryggva hesun av hjärsta, Øysni ta i myskri suger seg okkun og motløse høytter, så at vi utan manna øtta kjennas vi til og såntøyn i åre og verste, boa hins hela gledepåskap som vi tar var hørst, og heldur vilja luja for navnstøyns skuld enn fatla fra nøyetøyne, til i det enda vera sel at lær æver, for øynborna såntøyn, Jesus Krist var han Herra, som vi tar liver og rævur i øynlega høyleie andans, og en sann og god altor og æver atlar. Amen. Henta høylega lestrin skriver pratikaren kapittel 3, vers 8-11 og taljeva så og Jesu navne. For i øtlån en avmarska stund, og øyne kvar luter under himmelen hever synatøy. A føast hever synatøy, og a dødja hever synatøy. A setta nyer hever synatøy, og a takka opp til som nyer sett hever synatøy. A drepa hever synatøy, og a letja hever synatøy. A røva nyer hever synatøy, og a bytja opp hever synatøy. A grata hever synatøy, og a leia hever synatøy. A sirtja hever synatøy, og a dansa hever synatøy. A kasta støynar hever synatøy, og at henta støynar hever synatøy. A fevnast hever synatøy, og at halda seg fra fauntekje hever synatøy. At løyta hever synatøy, og a missa hever synatøy. A goima hever synatøy, og a forkoma hever synatøy. A skreia suntur hever synatøy, og a seima attur hever synatøy. A tia hever synatøy, og a tala hever synatøy. At elska hever synatøy, og at hata hever synatøy. Ofriur hever synatøy, og friur hever synatøy. Kvann vinning færs og tann som arbeider av tørre møye som han hever. I hever sett til applav, som god hever givet mannabøtten applavast vi. Alt hever han gjørst lea til synatøy. Øysni evina hever han lagt og gjørst og tørra. Men tog så at menneskene ikke før for å skilja til versk som Gud gjør fra opphavet og til enda. Amen.
Epistelen skriver Paulus apostel til Romeria, kapittel 8, vers 8-4, og taler jeg også i Jesu navnet. Så ta nu ikke fordøming for deg som i Kristi Jesu, til at lov livsens anda hever i Kristi Jesus gjørst med frujan fra lov syndarinnar og deians. Til at det som var omøvelig til lovene, til at hun var måttleis av holdenom, det gjør det god vid det at han sendte sin egna son, og i lydje av syndion holde, og for syndarinnar skuld, og domfelte syndina og i holdenom. For at rettlates krav i lovene skulle være fullgjørst til okkon, som ikke genge etter holde, men etter anda. Amen. Allvaltande og miskunnsamme god, hvers år en lik for føtemøynen og et ljøs av gøtemøyne. Jeg beder de Herre, lat høyla i andatøyen opplysa hjertet mot, så vi tydelig kan skilje året, tekka vittøy og varvøyda til og i røyn og hjertet. Og jeg tøy ender nødjas navnet tøyen til høyjør, for Jesus Krist sånn tøyen, som vi giv i okken lyftig jeg vet med å få høyla i andan, til test at han kan vela i okkon til atlans handløygan og løse opp gjørstu okkara med sin himmelska ljøse. Amen. Etta høyleia evangeliet skriver Matteus evangelistor, kapittel 20, vers 24 til 31, og taler så i Jesu navnet. Jesus sier, ikke en lærersvøyner i mørstarnon, og heldur en huskatler i huspøndasøynon. Til lærersvøynon nå mykje at han være som mørstar i hans herra, og huskatlen at han være som huspønd i hans herra. Her var det kattla huspøndan Belzebul, hvor mykje møyra ta husfolk hans herra. Øttes vi ikke fyrir tøymon til at åndsje fjalt som ikke skal komme i ljøsmala,
og ikke lønt som ikke skal være kunnet. Det som jeg sier til kun i myskre, det taler tid i ljøse, og det som er lutt til kun i øyra, det kunngjør tid oppi av tekjennom. Og øttest ikke for tøymon å slå likam i hel, men ikke kunne slå svalena i hel. Men øttest heldur for honom, og kan tøyna bei sval og likam i helvete. Vær ikke tvår spurvar skjelter for en skilling, og ikke ein tøyra fetter til gjerrar utan vilja feirstikkara. Men at tikkun jo enda öll harene og høttetikkara tøld. Øttest du ikke, tid jo møyra verder enn menneskespurvar. Høyla i feir, vi takka ter for ditt høyla i år til okkar og i det. År tutt er sannløyke, letta lys okkom vegen til sannløyka og til sælo. Amen. Lesteren til i det, kjenta sunnet etter trojønder det, i lestrarbøkene i fyrstene var året etter John S. Milnehammer. Det hendte seg at skipsmanning hever tidsi ivemennene av reie ombord, annakførst bort 4 tøymon etla lastor inne. Manningen hever så gjerne sjølv rønt å sette ut i korset og styra, men kom en ytla fra tøy. Begge tøy at dette hava vært menn som ikke dott å sette køs etla teke avgjering. Og en røpte i estor og en annar i vestor til at ånden var ivor og hei apert. Hver gjør det som hun liste. Manningen hei sett seg i skipara søgnon. Hetta førte til ivigeng og rasslo ombord og at enda til refsing av manningene, tøy hun øyna for var tidsin. Jesus viser at det samme i teksten at såleis kunne vi ikke bære okken eit. Og en lærersvøyner kan ikke være iver mostar av søgnon, og en huskattler kan ikke være iver husbend av søgnon. Det er noe mykje og best fyrir tøyr å være at du støye som herre etla mostar tøyre i sektor. Og en manna at som setter seg i Guds sted, og som heldte seg doa betre enn god, og som vil liva og lata som henne lister, kommer søyer a renna seg i overføre. Hun har sett seg av et støye og i et starv, som hun ikke hever evner og skil for å røkja. Og i brevenen til kyrkjelig i Efesos skriver Paulus at God feirat øtlun, han iver øtlun, og gjøknun alt og ui øtlun. At God i øtlun og gjøknun alt, òsni ui til verslige heimenon, mestjer at God var dra og i øtlun førun. Sjålt er i løyvi okkara som ikke etter vilja hansara, God vi ui, og kan voida hjelp. Jeg tror at God ui øtlun, begge kan og skal òsni alt livast sama vi honom. Men her møter vi til å naturlige og syrkelige, at om God ui øtlun, så vi alt og mong og alt og tutt, ikke ui gode. God ui og iver øtlun, men vi ikke ui øtlun lotun og under øtlun vieskjøftun ui honom. Det sjølvreie og tankaløse okkara vannlokka. Tui hin godles i heimeren filter av råvaløse og engest. Vi gautak ikke hetta av god ui øtlun. Og i hesum møtsetninge det øtten hevur sina verilige råd. Og i hesum råd det av livsøtten boir og grør, livor og lurer. Det en vanda mykje støva, det så nevnta fralsa som fallna menneske kom seg ui. Mitt i en heime her ikke henter utan gode vi utøy, røyner hendan fruja, men fallna mannaatten, bare alt av ofta til å gjørlige, sjålt at liva og vera utan god vi utøy. Men utøy heime som Guds, av vilja liva utan god, veriløygan tapelit, og utøy langko og et avgjørst tap. Så satt som God ser alt, må han øyne være vi i øtlån. Hesten livsvisdom og stender bei vysun og fakonon åpen, og hetta deg for livsøytan, øyne øytan som Jesus taler om i tekst i okkara. Her han sier, øytest ikke for tøymon å slå likam i hel, men ikke kunne slå svalina i hel. Det ringast av i henda kan ikke å være slien i hel, særsterklig ikke om en ligger etter av vale for en gåa søk,
for jeg føler sutt, eller for Guds sånne skjækker. Ta en kristin dør, vil han ikke gøymtur i Guds hånden. Hetta vildi vi ångant nevnt til ringasta. Det ikke og naturlighet å huksa såløys. Jesus er vi sjálfur lært okken hetta. Øttest ikke for tøymon og slåa lika mi hel. De finner bruk for hesa tiletjan, de som gjørdes blåvittne for Kristi sækjer. Vi som lever i det, eller okkar etterkommere, kunne få bruk for hesa øynafer. Til øysne vidt liv i øyner tog, hver manna lov ikke være stør ved i svire. Og ikke vet når det atter hender at den kristne kyrkjan kommer ut i tar største rønsler. Vi øyer bare alltid at jeg i hovedet at det ringast og kan hende okken ikke litt etter å om vi til røyer og dødja. Det avgjørende at jeg i hovedet. Ønsken av okken kan vite om degen er nær, eller han enn lengt borster. Han kommer i Guds tøyma. Vi kunne ikke få noen. Men vi kunne være til røyer alle tøyene. Og i verløyken det øyneste i øyte vi nøydast at heva. Om vi tok seg kjøttel om dette, så har vi ångan at øytast av tøymon, og vi bare kunne slå lika mye hel. Men okkara ringast og futsintar jo tøyr som kunne gjøre sval okkara lufsmøyn. Tøyr øya vid at øytast, og tøymon øya vid at være værhalde fire. Bæg tullja og sånt, tøyr vilja okkon av sånn ilt. Men så langt sval okkara varvat av gode, hever hun ånga nei, og lika med øyn det skulle finne vita at nu livet her. Du tar mest bare at nu blir avløyken og en gång fra deianon til løyve. Vi kunne ikke få deianon til en for kjemur, men vi vet at hans etter er vi selv ikke elva til deia, hverst så eller så. Og i teksten hun taler Jesus som spurvannar som fattler til gjerrar, eller kanskje være snittner til gjerrar. Ja, da fattler mennesker spurvar til gjerrar, utan at det er Guds vilje, flåfer, bomber og mengt anna. Til høyen og østerlensk lagt mot trygg å sette javntekt mellom Guds vilje og alle møvelige hendingar vi færer fram. Nek vil hente hjørne og ikke var Guds vilje. Tøymon hendingen har vært mengar av i krutje og i fengatippen. De har vært her kunne prekva det. Men okkur nøydes bare hukk som okkar egna liv, så minnes vi allmykje og vi tåg okkur fire og i avkjørt ikke var Guds vilje. Da vi synda mot i øron og slå og spurvar tåra til gjerrar, kjeng kom mange år, og de kom i vidt det, eller at de kom ganske ångant i vidt det. Etla vi spilte så nekk for jokken sjål, jeg vet alls ikke kom til å fylle plåse og i godhet lokken. Ta uger vi deg og spurvun og fotot til gjerrar, utan at det var Guds vilje. Men ikke øyne ta imot fall, utan at god fall vi, etla som det stender i øren bibeltøyngun, utan at god vær vi i tøy. Han var alltid vi i ødlun, sjålt til ringkasta som hendte. Han stod alltid nærhendes hvis hun utdratt og ørmen mot i okkon. Ta imot av i ørmen og i røkka holdt her nyer. Han ville alltid fein sleppa seta nekka godt inn, her det ytla hente. Hva han kan gjøre for tar deg og spurvanner skilja vet ikke, enn minni hava vid nekka svær a djeva. Det hans løndardømur og en gata for jokkon. Men for han grætur tar deg og spurvanner, og for deg som slå og tar til gjerrar, hever god nekka, og i han feie vil djeva tøymon. Det ligger i håndtansara og i rett ut mot i okkon, for vi kunne teka i hana og teka i møtet du. At god vi og til som hender messer heldig ikke at han sikker i ødlun til svara, som mennesker ofta skulle gjøkke noen, etter ødlun til en vannlokkon vid høyrum i høymenon. Vid øya vil væren av brukes av vending til egos vilje at det hente. God til vi finnes i skiltene for nekv som man åsikker i. Vi do ikke finne ut av hvordan alt har svaret og i løyven noen sammen. Og en lov som sier, som du står skal du hesta, og nekv ilt våre vi selv årsøk til, til det vant mye å spille vi eld. Men det også en futtjende og ber navnet, manndraparen. Öll vera hansara nøylig. Han vil bære og letja og slå av i hel.
Han køyrer under våknen da han fettler, og han høgger øydertonna ui okkon da vi er voikast. Her at tre kjemur av vid er liur i energeto, og så løys at løyingen kjad i øyna vil brukt til at oppala til mongo, og samme hatt som gleden kjad i øyna kan være mongon øron til glede i øysene. Men hvordan det enn honker skjermen, så øyer vi da lyda av at ikke hender utan at feir okkara er vi ut i. Hette er nekka helt annet enn blind lagnotrygg. Da sier okkon at øysene vi ætlidi til det og god ikke vil skulle henda er det galtande at han nemmer vi det og teker det inn i sine atlan. God brukar det alt samalt og han gjør alt vel. Tui øya vid ikkje gjera sporsk og hør ta i sorgen rækar, etla råaleis umøtbor jo døprun døvun, etla ta vi sita og hugsa te mongo, kvui, Anke hender utan god vi utøy. Det har vi Jesus sagt, han er rykur, han er gauvur, anke kan standa honom i møte. Amen. Lov og tøkk og atler høye være ter, gode varon, feie skine og høylaun anda, som alltid hever være, og alltid verur, og en sannur, tru øynir god. Hallo fra fyrsta opphavet og atler æver. Vi ber til god og feir okkara, ver du ikke okkon øtlun, vi nøye og hjelptøyne. Ver du ikke øtlun tøym som heva der ringt, vøytøym og hjelp. Trost øtlei syrtja, så ikke kærløk til feirleis og mauerleis. Vi hjelpen ikke øtlun tøymon som ongan gauan øya. Vi vet om unge varva i teg, at de ikke vil la spørster av lufsens ratto og gau og gøtum. Sti og styrk teg gamla, gjør dem løyvi til i fri og navun, alle tja fra seg. Lys for tøymon som skulle sutja deian, gjør du tøymon og okkon ødlun av tøynun deie og en gledelig opprøst. Valsikn og varva av alt kyrkjefolk tøyt vui høymen og lat årtøyt av frukt av færa. Hjelp okna gøyma til i gauun og røynun gjørstum. Halte tøyna sterske hånd i landi og følge, og let deg eie tøyne veka iver okkom, beia nått og deie. Vi vil sjåfølge okkara, varva to teg og for deg attor i øtlun gauun. Valsikn og varva et ød som er sett til a styr og roa. Valsikn og varva et kong okkara og alt hus hansara. Fylg okna øtlun løyen okkara, og varvait okkon ødl, atla tui og lufsins samfellag vi te. Så vi anna kvart vid liv etla dodja, med høyra ter til. Høyr okkon og Jesu navne. Og så det ein løysing, tver løysingar fra kyrkjene, fra misjonshusen årsaka. Ein løysing fra misjonshusen at ikke møte veru i det, og sommermøtene være attor kommande sunnedag. Og fra kyrkjene at han av godstjenestene ødel velkommen til en drekkamon. Om det ute til inne, da så kjør vi bare. Ja. Læt om og vi apostlen og innkjøk for øren. Herrens Jesu Krist nøye og kærløyde Guds og samfunnet høyla i antans ber vi okkon ødlun. Amen.
Lat okkun öll bia. Miskun saman fægir, vi vikenga fyrir tær, at hold okkara vøkt, og vi der og dagliga synte mot i himmelen og imot i tær. Men vi bia til Herre, gjev okkur med til å strujas mot i öllum tøy, som vi skiljer okkur fra tær. Lat okkur òsni i det kjenna, at du er en nøyur og miskunnsamur god, som fyrir kjever rikliga. Vi letja okkun og henta dagen ut tøyna hånd. Gjev okkun sikning tøyna, beid til likams og svalar, og let okkur vi utni og troskapet ut inna versk okkara, her vi skjeit. Herre, gjer okkun til tryggvar hushaldarar i vi tøyne nøye, så at vi, tøyd og øyna fri krever alt av okkun, kunne fære inn til gledina og i rujtje tøyno. Amen. Lat okkun öll takka og bia. Herre, jeg takkir til av öllum hjarta munnum, for at du lars meg hva du vilt at jeg skal tryggva og gjera. Hjelp meg nu god mun, vi høyla i anda tøynun, for i Jesu Krist skuld, at jeg må vervøyda åretøyt og i røynun hjarta, at du styrkjast ut trunne, og i høylavun levna i batna, og med vi ta, og i løyve og deg oka. Lat okkun saman bia. Fægir var, tu som erst av himnum, høylagt vere navn tutt, komme rujtje tutt, vere vilje tutt som i himne så a gjør. Gjev okkun i det okkara daglige brei, og fyri gjev okkun synder okkara, så som vid øysne fyri gjeva tøymon i møte okkun synda. Og løy okkun ikkje i frøstingar, men frels okkun fra tui ytla, tui tutt rujtje, valde og høyren atlar æver. Amen.